dere klare, barn? Ei, ei, kaptein! Jeg hørte ikke! Ei, ei, kaptein! Hvem bor I en ananasstippen I sjøen? Hvembob, Hva-for-en-kant! Til kula med hund som suger seg grønn! Hvembob, Hva-for-en-kant! Sjøfjolleri noe som du vil se? Hvembob, Hva-for-en-kant! Så få øya opp, for du på rett sted! Hvembob, Hva-for-en-kant! Hvembob, Hva-for-en-kant!